Tusen takk for to veldig interessante foredrag, to veldig forskjellige foredrag. Men jeg mener bestemt likevel at det er viktige linjer mellom dem, fordi det Marius har gjort, det er jo å beskrive noe av innholdet i en stor konspirasjonsteori som tydeligvis florerer i en del miljøer. Og ut fra Mortens foredrag så blir jo spørsmålet, hva gjør man med det? Kan man gjøre noe med det ved hjelp av lover, begrensninger og så videre? Det husker jeg, og det fikk du ikke svare på. Ja. Ja, mitt navn er Anders Oljesal, jeg er filosofistudent. Spørsmålet rettet er hovedsakelig til Morten Kinnander her. Og du sa at du var skeptisk til å ha juridiske begrensninger på ytringsfriheten som tiltak og for å forebygge slik type vold, da. Og det er jeg helt enig i. Og så kunne du utdype det litt, og særlig også med tanke på at det er jo andre lignende demokratier i dag som har hatsk taleforbud og slike ting. Og har man da noen grunn til å tro at det hjelper, da? Og hvis ikke, hvorfor ikke? Du skal straks få svare på det. Vi tar et par spørsmål der. Kan... Jeg har litt mer kommentar i forhold til tidligere. Ja. Jeg kan bare vente, jeg. Du kan vente, ja. Det var et spørsmål bak. Ja, og så spørsmål til Kinnander. Jeg er jo enig med deg at jeg er kritisk til reguleringen. Jeg synes du gjorde det litt lett for deg selv. Også spørsmålet er forskjellen på tanker og ytringer. Så vi kan ikke forby tanker. Argumentet for å forby ytringer er vel ikke at de som da ikke ytrer seg heller ikke tenker noe, men at ytringene kan spre tanker. Du kan si noe kort om det, for da sier hvorfor jeg likevel er enig, som er å vise litt til den andre delen av foredraget, viser litt at ofte er det veldig kompliserte diskurser som inneholder disse på en måte, sporene til galskap og til handling. Og de er veldig vanskelig å forby. Så du kan forby et enkelt ord, og du kan forby utgangs om de skal steriliseres og sånn, men det er veldig vanskelig å forby en veldig kompleks historieoppfatning, for eksempel. Og det er mange den type forbud og mange forsøk på restriksjoner på rasisme fører bare til at folk uttrykker det på andre måter gjennom koder som alle som er innforstått med det kjenner. Det kan man si litt om det. Og helt til slutt, bare så når det gjelder rasismeparagrafen, så er den litt interessant i Norge, for den er jo, du trekker tilbake til menneskerettighetserklæringen, men den går også tilbake til grunnlovsparagraf 100 og forstått MK-paragraf 10. Og så er det straffelovens paragraf 135 som ble innført, der jeg skjønner, som en konsekvens av at Norge tilsluttet seg den internasjonale konvensjonen om eliminering av alle former for rasdiskriminering. Og det var det veldig mange land som ikke innførte noe sånt. De reserverte seg på det punktet, nettopp fordi man så at det kunne føre til innskrenkning av ytringsfriheten. Jeg vet ikke om du vet om det, men du kan si noe om hvorfor det ble sånn i Norge, hvorfor det ikke var sterkere motkrefter mot den paragrafen da den kom. Ja, egentlig så i hvert fall deler av spørsmålene er jo like. Altså juridiske begrensninger tror jeg er et uegnet, altså juridiske begrensninger på ytringsfriheten tror jeg er et uegnet virkemiddel for å motvirke vold. Men jeg vil heller snu på det og si hvorfor, eller jeg vil gjerne ha en påvisning av at ytringsfrihet er et begrensning av ytringsfrihet er et egnet virkemiddel for å begrense volden. For jeg har ikke sett noen slike begrunnelser. For det er jo i utgangspunktet er det spørsmålet man skal stille i dette samfunnet, er hvorfor kan ikke jeg gjøre hva jeg vil? Jo, fordi, og så kommer det massevis av gode begrunnelser på hvorfor jeg ikke hele tiden skal gjøre hva jeg vil. Altså, hvis min vilje til å gjøre hva jeg vil går utover andres vilje til å gjøre hva de vil, så er det en åpenbar begrunnelse for hvorfor jeg ikke kan gjøre hva jeg vil. Slik at den begrensningen jeg er ikke så opptatt egentlig å gå inn i den debatten om trykkokerteori og se om det aktivt er sånn at begrenser man ytringsfriheten så fører det bare til at man møtes i hemmelige kjellerlokaler og synes det er morsomt å være forbudt og slik ting, og at man går under jorden og blir vanskelig å få tak i på overvåkning og sånn. Jeg er ikke så opptatt av om hvis... Jeg synes ikke ytringsfriheten kan begrunnes med hensyn til en eller annen tilfeldig empirisk konsekvens. Jeg synes det er et ideologisk standpunkt, og i den grad man skal påvise noen konsekvenser, så tror jeg at frie samfunn, frie ytringer,
er mer verdifulle sameksistenser enn de som ikke har frie ytringer og fri sameksistens. Så får man bekjempe dritten med andre virkemidler, med riktige, mer riktige virkemidler enn å tro at man klarer å komme terror til livs ved å begrense grunnleggende rettigheter. Så bare en liten oppfølging til det siste om konvensjoner og hvorfor Norge ikke reserverer seg. Jeg er ikke helt sikker på det, men vi har jo en med unntak av EU, som har sin egen begrunnelse, så har jo Norge hatt en veldig servil holdning til alt som kommer over fjøla fra FN. Det er derfor vi får så dårlig selvfølelse også når vi hører at FN-komité har kritisert Norge for brut på isfrifyllelsen. Det trekkes fram som et argument, som en sånn padde hver gang man nevner Bootboys-utfinnelsen. Ja, men der har jo Norge fått på pokeren fra det store, allmektige, gode FN-systemet. Men jeg tror historien er mer det at vi vil gjerne leke med de store, og vi vil være best. Jeg har lyst til å høre hva den andre paneldeltageren også mener, ja, for det verdensbildet du har satt deg inn i nå og forklart noe av for oss, hvordan kan man på en måte motvirke at det sprer seg? Finnes det noen, bør man gjøre noe, og hvordan kan man gjøre det? Har du noen tanker om det? Jeg er nok enig når det gjelder akkurat for eksempel konspirasjonsteorier, så vokser de enda mer hvis de finnes. Altså, så der er ytringsbegrensninger et lite hensiktsmessig middel. Jeg tenker nok likevel at det finnes sammenhenger hvor begrensninger av ytringsfrihet mot svake grupper, også historisk betinget, er helt på sin plass. Men det er også et ideologisk vinkel, ja. Vi har et par spørsmål til. Først er det deg. Ja, mitt navn er Arild Brått, og jeg vil her forsøke å... Ja, det er en vanskelig oppgave til hvis jeg står foran. Jeg har nemlig tenkt å prøve å tale ekstremismens sak, i hvert fall da i en spesiell presisering av begrepet, fordi jeg da rett og slett selv, rett som det er, finner at jeg kommer i den situasjonen at antallet meningsfeller er ekstremt lite. Og et eksempel kan være det at jeg da er barnehagekritisk, og har ytret meg offentlig om dette. Og jeg kjenner bare til to andre personer i Norge som har gjort det samme. Det er professor Smith og journalisten Simen Tveitereid. Og nå er det jo ikke den saken som da høyre ekstrem er mest kjent for. Men jeg føler meg faktisk likevel litt i samme båt som disse. Og det er fordi jeg mener at det er et spørsmål om å bli lyttet til, altså. Altså, makten må lytte, mener jeg, i et demokrati. Og makten, det er flertallet. Og det er flertallet ikke bare i valg og folkeavstemninger og storting, men det er også flertallet i en sal som dette, og i private sammenhenger. Hvis samfunnet blir gjennomsyret av en flertallsarroganse, så har vi et problem. Så, jeg mener, flertallet bør alltid være åpne for at selv de få kan ha et poeng. Det, mener jeg, er et poeng i seg selv. Og hvis man ikke kjøper det som et poeng i seg selv, så mener jeg i hvert fall, hvis du ikke har den holdningen, så får du et annet problem også. Det er noe som har vært opptatt med her, og på møtet i går også, nemlig hvordan fungerer ulike forbud, eller åpenhet, eller tillatelse. Jeg kan da si det som er faren i det å tilhøre et lite mindretall. Det er at det er bare i de tilfellene hvor du faktisk kan føle seg at folk lytter litt. Det tar deg litt, dine synspunkter innover det i noen grad. Det er bare da du føler at du har et fellesskap velkomne. I forbindelse med diskusjonen etter 22. juli så har det for eksempel vært snakk om dette her da, med om man skal forbygge dette eller tillate dette, altså typen ytringer, og da snakkes det for eksempel
Er det best å tie det ihjel, eller er det best å snakke det ihjel? Begge deler er drapsterminologi, strengt tatt. Og skal man ha et fellesskap, så må det være åpent for alle. Takk for det. Så er det nå blitt lyttet til i hvert fall. Det er flott. Vi har mange flere spørsmål egentlig. Det er en i midten bak der. Du vil... ja. Det er spørsmål kanskje mest til han på venstre siden, eller forstått også til Marius, men hvis vi ikke skal forbi ytringene, altså det kan være greit nok det, men jeg hørte ikke noe, nå kan jeg kanskje litt sær, men jeg hørte ikke noe forslag om hvordan man skal imøtegå dette her. Og det andre er altså disse drapsstasjonene, altså dette er faktisk holdninger mange av oss vil til livs, som vi ikke ønsker at skal finnes, fordi det får så groteske utslag som det gjør. At man ikke blir møtt med respekt når man for eksempel er mot barnehager, det er selvfølgelig beklagelig, men det blir noe en helt annen type debatt igjen. Mm. Men ja, noe spørsmål til virkemidler. Vi tar med kommentaren igjen. Ja, det er en liten kommentar. Jeg tror at grunnen til konspirasjonsteorier florerer er alminnelig historieløshet her i, jeg vil ikke si Europa, men i hvert fall i Skandinavia, jeg vet i Sverige og Norge. Det som vi lærer oss på skolen, det er nasjonale myter, rett og slett. Vi ikke lærer oss hvordan, eller barna lærer seg ikke hvordan historien skal fortolkes. Det er veldig viktig, ikke sant? Beklager, men du har en lite grann eksempel på det. Du nevnte at korstogene, det var jo mørke sider av vår historie. Alle som har sett filmen The Kingdom of Heaven, Ridley Scott med Orlando Bloom i hovedrollen, vet at korstogene, det var direkte utfall av demografisk, sosioøkonomisk situasjon i middelalders Europa. Det å si at for eksempel vikingene har plyndret og voldtatt, det er helt forkastelig, men sånn er det verre historie. Historie må vurderes ut av sin tidsånd, zeitgeist på tysk det skjer. Det som ser ut helt forkastelig, var i middelalder helt legitimt. En gang til. Historier tyder på, ifølge Bernard Lewis, Islamic history, blant engelsk og norsk nå, at Kara Mustafa Bey, general i sultans hæren, hadde direkte ordre om å beseire Europa. Det er ikke noe tvil. Det er ikke at islam utgjør en trussel, men ut fra historisk perspektiv, det vil si 1638, er sant. Man kan reise til Konstantinopel eller Istanbul, og det fortsatt finnes ottomanske arkiver hvor det står ganske klart. Og han ble banket av sultanen for å tape krigen for Vienna, ikke sant? Og så, Johannes III. Sobieski var den polske kongen, men overrepresentasjon av i militæret, det var stort sett soldatene fra Preussen. Så igjen, jeg synes at i stedet for å fôre barn med nasjonale myter, man må også ta litt mer hensyn til hvordan historie skal læres. Barna lærer seg nesten ingenting på ungdomsskole, på videregående skole, om historie og litt grann innføring, hvordan historien skal tolkes. Da blir det sikkert mindre rom for konspirasjonsteorier. Det er en interessant kommentar og en direkte utfordring egentlig til Marius, men også en direkte utfordring til Morten, angående ytringsfrihet. Så altså Marius, hvordan vil du svare på dette med historien? Hvordan skal vi forklare historien som blir riktig, og derpå si, i hermetegn? Jeg tenker at mangel på kritisk, i hvert fall i kritisk historieforståelse i skolefaget, men også faktisk historiefaget, som det i stor grad studeres i Norge, og det forskes på historie, helt korrekt. Det gjelder for så vidt også en tysk historieforskning, at den er veldig nasjonalt preget, bygget opp under en type nasjonal myte som så kritiseres. Så i den sammenheng så er jeg enig med din kommentar, men det betyr ikke, det er et stort sprang fra det 1683 og ikke 38, som du nevnte, og til å reposisere som myte i vår tid, altså at det er den virkelige egentlige historien. Det finnes jo ganske mange steg mellom der, tenker jeg. Også utifra dagens konflikter, å si at det er den eneste viktige konflikt i europeisk historie, det tenker jeg er, da tipper du helt i den andre retningen og går inn i det samme fine bildet. Så, men en differensiert forståelse og det å kunne forholde seg kritisk til den type kilder, det er virkelig, det er også plass og
Men det er nok en stor utfordring pedagogisk å få det til i skoleverket. Morten? Jeg tror egentlig jeg skal ta tak i de to forrige, som jeg ser på som er direkte. Først har jeg lyst til, det var ikke noe spørsmål, det var et innlegg om fra en ekstremist, selverklært ekstremist. Jeg er enig med deg langt på vei at man skal bli hørt. Jeg mener ikke med det samme at man skal bli respektert. Det er min plikt til å fordømme ekstremisme, men det er ikke min rett til å nekte dens synspunkter fremmet. Slik at, med mindre du mener at hørt er det samme, altså at ved å bli hørt så blir du respektert, så mener jeg at det går et fundamentalt skille mellom å bli hørt og bli respektert. Det er den offentlige samtalens plikt å fordømme uholdbare synspunkter og standpunkter. Men nå vet jeg ikke, altså jeg sier ikke med det at jeg fordømmer det du har kommet med, for det vet jeg ikke. Altså det var jo mer form, innholdet av din ekstremisme er jo ikke oppe for debatt i det. Det til deg, så vil jeg si at det jeg sa av disse tingene var at ytringsfrihet ikke var et egnet virkemiddel til å motvirke volden. Fordi jeg ikke tror det går noen årsakskjede i den sammenheng, altså i den sammenheng som er sterk nok mellom ytringer i for eksempel et partipolitisk program som Hvit Valgallianse har, og vold. Vold er helt uakseptabelt, og det går et fundamentalt skille mellom handlinger og vedtak om handlinger, oppfordring til handlinger og ytringsfrihet. Ytringer, altså handling og ytring er et fundamentalt skille i ytringsfrihetsfilosofien. Og jo nærmere man kommer handlingen, jo mer blir det akseptabelt å gjøre inngrep i ytringsfriheten. Derfor synes jeg det er interessant om altså disse to dommene med Boot Boys og Hvit Valgallianse. Hvis man på død og liv skal ha to forskjellige resultater i disse sakene, så burde det vært omvendt. Altså, truende oppførsel på torget i nærmiljøet med finlandssetter, med feiginger som ikke tør stå ansikt til ansikt engang med dem de snakker til, er så nærme handlinger at de lettere kan ryke enn folk som prøver med anstendige midler å samle oppslutning om uholdbare forkastelige standpunkt. Derfor så mener jeg at det skulle vært omvendt. Vi har flere spørsmål. Først er det deg. Ja. Nei, unnskyld, det er henne først. Det er henne først. Ja. Dette er bare en kommentar. Mitt navn er Sia Måsif. Jeg har to kommentarer, eller en del kommentarer til deg, Morten. Du nevnte politiske partier som hadde et forslag om å sterilisere adoptivbarn, og du kalte det ubehagelig forslag. Jeg vil si at det er et groteskt forslag. En annen ting er at du sa nettopp at handlinger og holdninger, det er stor forskjell. Jeg vil si at våre holdninger, våre verdier, de har en stor makt, og de har en stor tyngde. Og det er de som fører til vår atferd. Derfor synes jeg ikke vi skal ta lett på våre holdninger. I det politiske arena så hører vi en retorikk som er veldig, på mange måter, fordomsfull, rasistisk, etter min mening. Og det som har skjedd nå etter 22. juli er et bevis på at holdningene, verdiene, må tas på alvor. Og vi må kunne arrestere slike holdninger. Og vi må kunne snakke når vi hører at noen har ideer som skal ramme den andre. Altså urettferdighet. Så ja, det er ikke noe mer her. Så vi kan imøtegå rasisme. Da var det deg. Ja. Enig i det at tvangssterilisering er grotesk. Men jeg er født i et land med lov om tvangssterilisering, for den ble opphevet i 1977 i Norge, ikke sant? Loven om tvangssterilisering. Og det er altså, gikk mest utover tatere, andre minoriteter og svake sosiale lag. Da er det veldig underlig for meg at det allerede 20 år etter, som du sier med Hvit Valgallianse, så er dette
og helt fordømmes. For ifølge tatere, og ifølge det, så vidt jeg vet, er det ikke gjort seriøse undersøkelser over hvem som ble tvangssterilisert, hvem som ble utsatt for det, og ingen rapport og ingen oppgjør i Norge. Og det her er veldig typisk Norge, at de plutselig dømmer motsatt av hva de faktisk gjør selv, og tiltar seg FN-regler uten faktisk å tenke over hva det er. For ytringsfrihet må være en ryggmargsrefleks, ikke noe som du bare tar inn lover som du ikke har tatt oppgjør med dine gamle synder fra før. Hva er det du mener om det? Interessante kommentarer. Vi tar med en til før dere slipper til deg i midten. Ja. Eller, først litt kommentar her da. Jeg tror det er viktig at vi gjør et skille her mellom hva som skal være ulovlig sånn strengt tatt, og hva på en måte som er kanskje samfunnsmoralsk plikt da. Det kan være min samfunnsmoralske plikt å bekjempe rasisme, og det vil jeg gjøre, men det er noe helt annet å si at de bør straffes av staten for det. Så vi må på en måte skille i to litt. Nei, det var ikke det jeg mente som straffes, men det sa ikke at det skal straffes. Men så arresterer jeg, sånn at det kan misforstås. Min bokstavlig talt, eller min. Å nei, nei, ikke det helt tatt, helt, helt, helt. Men det er to forskjellige ting, det er viktig å huske på. Og ja, når du prater om at vi i rettsvesenet her gjør en avveining når det gjelder ytringsfriheten, at hensyn til ytringsfriheten skal stå sterkt, men så sjekker du om våre konsekvensene, sa du. Da lurer jeg på hva slags konsekvenser det er. Er det da bare liksom, hvor nære det kan ligge opp til at det kan skje handlinger? Eller kan det være andre typer konsekvenser? For du sa jo også at vi i Norge er veldig sånn servile overfor FN og sånn. Og der er det jo også blitt mer og mer vanlig. Sånn blasfemi- og krenkelseslover får jo kanskje større innflytelse der. Så da, hvis man holder det rent med at konsekvenser skal være handlinger, så er det egentlig ganske bra, men jeg ser en fare hvis man begynner å ta inn krenkelse og blasfemi her, for det, hvordan kan vi da differensiere mellom en krenkelse og mellom kanskje legitim kritikk? Der, hvis vi tar det inn i lovene, så kan det være veldig vanskelig. Ja. Er du enig, eller har du noen kommentarer? Jeg tror det var direkte der, Martin. Ja. Det er direkte utfordringer fra flere her, så du kan svare på det. Jeg kan vel begynne bakfra. De avveiningene synes jeg er jo vanskelige, men jeg vet ikke om de er alltid så nødvendige som det vi tror de er. Krenkelse. Krenkelser er et av de vanskelige fenomenene vi må leve i når vi er flere enn to. Vi blir krenket hele tiden, og jeg tror at det er det å leve i et demokratisk åpent samfunn involverer en grad av krenkelse, uansett om du vil det eller ikke. For det å snu på det igjen da, og bruke lovverket til å forby visse meninger på bekostning av andre, så være en slags krenkelse, fordi det kan være tilfeldig hvilke meninger som forbys. Og det er det noe som totalitære regimer, både på høyre og på venstre siden, har vist oss, er at krenkelsesgraden ikke alltid blir veldig mye mindre, jo mindre ytringsfrihet er. Altså når sensur og begrensninger av ytringsfriheten øker, så går en del andre sivile politiske rettigheter også fløyten. Det er en historisk sammenheng mellom reduksjonen av sivile politiske rettigheter på dette her, ikke? Ja, det tror jeg egentlig svart på. Jeg skal bare hisse meg opp og fortsette her og dra til Latinamerika. Men til deg der borte, det er helt, jeg er helt enig. Det er litt i forlengelse til det jeg nettopp sa, men og dette med hvit valgallianse, at det var ubehagelig, det var i betydningen groteskt. Altså, jeg mente det i den betydningen, så det var ikke forsøk på å differensiere liksom, graden av dette her. Det er så langt ute som man får det. Det jeg mener at man... Jeg vil dit du vil, men jeg mener at ytringsfrihetsbegrensning ikke kommer de holdningene til livs. Jeg mener at det er et feil virkemiddel. Vi må møte disse holdningene på en helt annen måte, med, som en samfunnsplikt og som en personlig moralsk spørsmål, og ikke som snakk om regulering og begrensning. Marius?
Jeg må si jeg helt uenig. Jeg mener at begge de sakene skulle vært dømt. Og jeg synes det veldig sunt for samfunn å sette grenser på hva og ta som siviliserte uttrykk av det rom. Ja. Så du er uenig i... Jeg er grunnleggende uenig i den. Altså, og jeg tenker også at til grunn for det så ligger det en ytringsfrihetsideologi som er på en måte, som setter ytringsfriheten foran absolutt alle. Som jeg tenker... så vesentlig er ikke ytringsfriheten, tenker jeg, altså. Det ligger i rådssystemet. Skal vi se, nå har vi mange spørsmål. Skal vi se, det neste var faktisk deg, mener jeg bestemt, og så var det deg etterpå, så jeg tror du var først, ja. Ja, som gammel advokat så diskuterte vi de to sakene i sin tid, og vi fant da ut at her hadde Høyesterett bommet to ganger på rad med motsatt fortegn. De skulle naturligvis ikke ha stengt denne partiprogrammet. Hadde det kommet ut, og man hadde diskutert det politisk, da hadde jo klart det blitt nær sagt myrdet offentlig. Det hadde vært mye bedre enn denne dommen, og så tror jeg resultatet, eller kritikken av den dommen, gjorde da at man fikk det gale resultatet på neste sak, som da var Boots Boys. Så det var den historiske, ellers så tror jeg vel faktisk at det eneste svaret her er mer informasjon, mer kunnskap, mer opplæring, bedre undervisning i skolen, og når det kommer sånne voldsomme... rare oppfatninger, så er det bedre at det blir luftet og diskutert enn at det blir skjult. For i dag med nettsystemer og sånt, så er det helt umulig å hindre dette fra disse frelste uansett. Det er en stor diskusjon, det er en veldig viktig diskusjon. Men det er mange flere spørsmål. Du hadde hånden oppe. Ja. Det er på en måte en kommentar og spørsmål på slutten. Når høyreekstreme og rasister klager over at de ikke blir hørt, så klager de samtidig på at de blir beskyttet mot seg selv. For jeg tenker det at ytringsfriheten, den innebærer jo ikke at du slipper konsekvenser for det du ytrer. Og når da sånne rasistiske og høyreekstreme, altså når du blir redigert bort fra for eksempel aviser, så tenker jeg at redaktørene gjør det også, med tanke på at dette bør ikke komme ut, med tanke på at den personen gjerne ikke forstår konsekvensene av det ytre. Så mitt spørsmål blir jo da at skal en slutte å ta hensyn, altså skal en slutte å beskytte disse folkene? Ja, en utfordring egentlig til begge to. Det er ikke tilfredsstillende hvorfor det er for- eller motsatsfrihet. Altså, Kinander, du har sagt flere ganger at du mener at det er en ideologisk begrunnelse for ytringsfriheten, men du anfører mye empiriske argumenter til støtte for deg. Du sier du tror ikke på at det bekjemper deg. Men ta konkret tilfelle. La oss si da at det er tilfellet at om du tillater ytringer, så sprer de seg raskere og når flere, og du får flere potensielle voldsmenn. Det må jo være et scenario hvor du eventuelt mener at det er ideologisk gjensynt. Så er det noen som mener, og jeg har ikke noe syn på det, men du i hvert fall kommenterer det i forhold til det. Har du allikevel for ytringsfriheten? Ja, fint. Da er jo ikke det empiriske som er interessant, ikke sant? Men da må man ta ansvar for det. Det kan bli mer vold, vi må leve med det. Og så var det litt uklart, du sier samfunnet må markere en grense. Men hva er begrunnelsen for det? Altså, er din begrunnelse også empirisk her, eller er den mer sånn at vi må beskytte folk mot å bli krenket? Altså, er det krenkelsesargumentet som du måtte ta avstand fra? Og hvordan appliserer du i så fall det? Fordi sett fra de som er uenige, da, vil ofte fremstå som ganske arbitrært at man velger seg noen grupper som man vil beskytte for noen typer krenkelser, mens nesten alt annet er tillatt. Eller er det andre typer? Det er mange spørsmål, men hold i hodet, for jeg tror vi må slippe til begge panelet nå på disse helt konkrete utfordringene. Marius, kan du først svare på kanskje siste spørsmål? Jeg tenker prinsipielt at jeg ikke er veien for å begrense. Det er på en måte det grunnleggende synspunktet, og jeg synes at den forpliktelsen har man som lovgiver å gjøre den. Så ser jeg en rekke praktiske problemer med at det blir arbitrært, som du sier, altså det blir noen typer, men da identifiserer man noen typer ytringer som man synes er virkelig... På grunn av krenkelsen, eller på grunn av alt? Ja, på grunn av krenkelsen av de menneskene, ja. Det er det som er på grunnstedet. Da var du tilfreds med svaret.
Eller, du er uenig, men tilfreds. Ok. Og så var det en del andre spørsmål til deg, Morten. Vil du... Ja, du tok svaret mitt og løp av gårde med det. I den forstand at hvis jeg er da, hvis vi antar at han, som ikke er noen drøy antakelse, at ytringer kan føre til at folk blir overbevist om deres riktighet og derfor det handler på bakgrunn av dem, er jeg da også for ytringsfrihet? Ja, sa jeg da. Og så løpte jeg og går med å si at det betyr at vi tillater at ytringer manifesterer seg i vold. Nei, nei, mener jeg. Fordi det er forskjell på ytring og handling. Alle handlinger som det der, uansett hvor de stammer fra, om de stammer fra biologi, psykologi eller ytringer, eller ideologi, så er handlinger som går ut over andre mennesker forbudt. Altså det er jo helt arbitrært da, om de stammer fra en eller annen psykiatrisk feildiagnose, eller om de stammer fra en ideologisk hårreisende posisjon. Vi kan ikke differensiere mellom typer av motivasjoner. Det er like forbudt, begge deler. Men konsekvensen av ytringsfrihet kan bli at det blir mer vold enn tidligere ville vært uten teoretisk sett. Selv om jeg er enig i alt du sier, men konsekvensen kan teoretisk bli at du blir... Den blir så teoretisk at den blir helt... Og til, bare til Marius, som satt fingeren på noe veldig sentralt, som egentlig er omdreiningspunktet, tror jeg, for veldig mye av den typen debatt her. Hva er det vi egentlig vil verne med ytringsfriheten? Der tror jeg det er to innfallsvinkler som er litt forskjellige. Den ene innfallsvinkelen vil verne den siviliserte store samtalen, for den har egenverdi. Altså det man på 1800-tallet kalte den borgerlige offentligheten, hvor dannede herrer snakket sammen fritt om politikk. De andre av oss, som har et videre begrep om ytringsfriheten, vi er opptatt av ytringer som sådan, og at det på forhånd er umulig å si hva folk er opptatt av, hva som, er gangbare argumenter i et åpent samfunn. Det er snakk om samfunnsmodeller, egentlig. Jeg er for et åpent samfunn, mens de som er opptatt av den borgerlige offentligheten, er opptatt av en type bestemt dialog, og som da gjerne går på bekostning av, hvis det skal snakke konsekvenser, at de som ikke vil da delta i den borgerlige offentligheten, nei, de får finne seg andre arenaer. De er ikke opptatt av dem. Greit, da var det deg. Ja. Det er interessant å sitte og... Snakk seg ut. Det er interessant å sitte og høre på diskusjonen. Men jeg synes at man gikk litt for lett over han her barnehageekstremisten. Og det var du, Morten, som skilte da mellom å lytte til og respektere. Jeg tror ikke du er uenig med meg i... Men jeg synes du skulle ikke ha stoppet der du stoppet. For det interessante spørsmålet er jo, hva er det man ikke skal respektere av holdningen? Det er jo det som er det interessante. Også distinsjon mellom å respektere et menneske, uansett hva han sier, og respektere det som kommer ut av munnen på ham. Det er også en distinsjon. Og så er det her diskusjonen om politikk er jo egentlig en kamp om verdi, hegemoni også, i et samfunn. Og der synes jeg at man skal være litt forsiktig med hva slags argumenter eller ytringer man bruker, for eksempel å bruke rasisme begrepet for lettvint eller for fort. Jeg tror ikke det er noe særlig bra i en sånn diskusjon om ulike verdier her i samfunnet. Og så til slutt bare en sånn litt sånn hjertesuk som historiker. Jeg synes dere generaliserer alt for mye når dere snakker om det her nasjonale. Det er ikke diskusjon her i dag, men jeg kan ikke unnlate å si det.
det her nasjonale historiekonseptet og at vi nordmenn er så spesielle og sånt der. Vi er ikke spesielle. Går du til et hvilket som helst annet land, så er de akkurat like nasjonalistiske, akkurat like rosende og akkurat like selvpiskende som vi er. Vi skal være verdensmester i å piske oss selv, vi skal være verdensmester i å være de snilleste i klassen, men det er jaggu alle andre land også. Yeah. Fint, da var det der borte. Kristin? Det var kanskje en kommentar til det du var inne om i sted, for det er jo ingen av dere i panelet som tydeligvis er enige i det Høyesterett har kommet frem til de to sakene. Altså, Morten mener at du skulle være omvendt, og Marius mener at begge sakene skulle vært dømt. Og det illustrerer kanskje et problem med helt tatt å bringe sånne saker til domstolen, for vi kan jo ikke bestemme hva domstolen kommer frem til. Og noen saker vil gå fri, og vil ikke en ulempe det helt tatt å føle til domstolen er at en del sånne groteske ytringer da rett og slett får et indirekte godkjentstempel, slik disse guttene på torget fikk på en måte. Det at det er godkjent er Høyesterett, så å si, enda uttalelsene fremstår som like groteske som de andre, og at det er en ulempe ved det helt tatt å gå til domstolen eller ha den typen lovgivning eller begrensninger. Vi tar med der også, vær så god. Ja, jeg er helt enig at det ikke går, altså. Lov er veldig dårlig virkemiddel her, fordi at det blir, ja, som det har blitt sagt her. Men samtidig så er det veldig mye sånn, det er veldig mye sånn prinsipiell tullball som blir slengt rundt her. For det første, disse folkene her går ikke an å møte en særlig rasjonell debatt, fordi de opererer innenfor sitt eget lukket univers. Sånn at du, det å prøve å diskutere med dette her, det er kamp om litt veldig annars. Det er folk som har sprunget rundt og snakket om at vi må møte disse folk og dill og dal. Det kommer de ikke til å gjøre. For det første, vi har ikke tid til det. Det er Kjær Fjordmann, som er en av hovedbloggerne, han har i løpet av 4 år skrevet 2 millioner ord på nettet. Det er en fattelig produksjon som foregår. Så det kan jeg bare glemme. Det eneste spørsmålet som egentlig er relevant her, det er hva vil en gjøre med en offentlig samtale? Hva skal være tillatelig i den offentlige samtalen? Da er det spørsmålet. Hvilken ytringer skal en si bare at kutte hånda, for det går ikke an å si det ofte til samtalen. For eksempel skal det kunne gå an å snakke om snikislamisering, som er å sette opp et scenario som er desidert skummelt og truende, og på lang sikt er en trussel mot veldig mange ting. Det er det eneste spørsmålet. Hva kan han lov til å si i en offentlig debatten? Hva bør redaktører slippe på trykk? For man kan jo ikke gjøre noen ting med det som foregår på en eller annen blogg ute der. Det er håpløst å prøve å regulere det. Ok, vi har flere spørsmål, men jeg tror vi lar panelet svare Marius først. Ja, altså jeg er helt enig i det siste argumentet. Jeg tror ikke man greier å forhindre den type debatt gjennom lov. Altså dette er sånn sett. Helt enig med deg, og forstått med Kristin Clement her også. Men jeg synes, tvert imot, det er fint at disse tingene bringes fram i domstolen. At det finnes instanser som vurderer det, om det så måtte frikjennes. Altså, jeg tenker at disse tingene trekkes inn i en domstol, vurderes overfor en lov, er en fordel i seg selv. Og jeg tenker at jeg synes Tyskland i sånne type saker har en mye tydeligere bevissthet rundt den problemstillingen, som jeg skulle ønske at vi fikk en mer i Norge også. Hva med utfordringen om historikernes... Ja, altså jeg er enig i den. Det er et dilemma at historiefaget i stor grad er nasjonalt preget i mange land, og man pisker seg selv, og man også og man graver sin egen historie. Historieundervisningen, og der tror jeg den må tenke videre rundt dette, og så kanskje er det tid for en viss selvkritikk, men altså jeg skal ikke komme inn i å prege historiefaget herfra da. Men jeg tror dilemma er det like mye andre steder som i Norge. Mm. Morten? Ja, det første holdt jeg på å si, eller jeg husker ikke akkurat rekkefølgen lenger, men til dette med hørt til respektert, så er altså, det du egentlig spør om vi ikke allerede opererer med en benchmark om hva som er riktig og galt, og så kan vi slippe til de som vi synker på vei, men vi skal fordømme dem uansett. Hvis jeg kanskje forstod deg riktig, om vi allerede opererer med en forestilling om hva som er rett og galt,
som utgangspunkt for det, og hva er standarden for hva som er rett og galt. Det er klart at det, jeg har ikke noen standard for hva som er rett og galt, annet enn angrep på grunnleggende liberale politiske rettigheter. Hvis noen prøver å forhindre meg å si hva jeg vil, altså hvis jeg gjør noe, for å snu på det, som fører til at noen andre ikke kan gjøre hva de vil, så har man gått utenfor en eller annen fordømmelsesstandard. Den handlingen fordømmer jeg. Forsøk på å begrense den type liberale handlingsrom for individet, synes jeg er utillatelige. Når du sier dette om at alle er servile, det vil jeg si er historieløst. Altså, å sammenligne og si at Norge er på samme nivå som Frankrike når det gjelder å spise hva som kommer fra FN, representerer rett og slett ikke virkeligheten, altså. Selvpiskingen som vi driver med i Norge, var ikke mine ord, men serviliteten var mitt ord. Serviliteten overfor det internasjonale FN-systemet er stor, og den kan telles ved at Norge inkorporerer mye flere konvensjoner enn en del andre store land. Det var det eneste poenget jeg hadde i den sammenhengen. Vi er ikke store. Det var historiefaget han sagt om det. Nei, det er helt bakerst der. Ja, skal vi se. Jeg har bare lyst til å komme med observasjoner her. Jeg vet ikke helt om å snakke om en offentlighet og snakke om standarder lenger kanskje er gyldige begreper. Altså, vi lever i en medievirkelighet som ikke ligner noe som har eksistert på kloden tidligere. Vi har nå, ikke sant, et nettsøk. Det bringer ikke opp de beste resultatene, men de mest populære kan være hva som helst. Man har en verden der man i økende grad kan bruke sosiale medier til å lage sin egen boble, der man deler nyheter, kommentarer med likesinnede. Spørsmålet er om man egentlig kan snakke om en offentlighet lenger, eller i hvert fall en kort tid kan gjøre det, om ikke egentlig... Jeg visste ikke at selve konsensusrealiteten startet i ferd med å kollapse. Ja, det var dagens lommedagsvisjon, men jeg må lyst til å... Takk for den. Det var deg. Ja, bare glatt oppimot det å bringe slike saker opp på domstolen. Og egentlig handler jo om altså staten har et ansvar, det er en sosial forventning om at staten skal omheve slike ting, og det å bringe den en slik sak på domstolen er jo også en del av det. Eller er det galt? Blått, ja. Også var det i midten der. Bare en kort kommentar til Henrikken Andersen. Jeg må bare ta forbehold med at jeg hørte ikke foredraget, men dette med at vi har vært servile overfor internasjonale organer som blir sett på som en slags handlingsrom for vår ytringsfrihetskultur, men det er jo viktig, og det er godt mulig at du er enig med det, at mye av den rettslige ytringsfrihetskulturen kommer jo nettopp fra den europeiske menneskerettighetsdomstolen, som har jo styrket opp om norsk ytringsfrihetskultur har utviklet den, og Høyesterett har etter hvert blitt lojale mot domstolen i Strasbourg, sånn at det er ikke sånn at det hele tiden blir begrenset av det internasjonale, og ikke får være så pro-ytringsfrihetsmessig som vi kanskje vil. Og så kort, og jeg vil også si da at selv om vi har fått mye av denne kulturen fra Strasbourg, så er det jo ikke sånn at det er noen carte blanche fra Strasbourg, for de sitter jo hele tiden og foretar avveininger mellom altså ytringsfrihet mot religionsfrihet, mot retten til privatliv. Dette er jo altså rettigheter som veies opp mot hverandre hele tiden i Strasbourg, og som Norge er ganske lojale til å følge opp om. Sånn at man at ikke lovverket er et egnet verktøy for å regulere mye av dette, det tror jeg ikke er helt riktig. Altså, men det som er spesielt med de to dommene er at det var at norske myndigheter der brukte strafferett. Ikke sant? Det er dommer som handler om at man skulle stille til strafferettslig ansvar Footboys og Jack Erik Hughes, var ikke det? Ja. Ikke sant? Så det er noe helt annet enn et menneskerettsansvar, hvor man da bringer et sivil søksmål, ikke sant, mot staten. Så jeg tror at den strafferettslige veien å gå, eller et strafferettsverktøy for å begrense ytringer, det tror jeg er skummelt, men at man har et slags menneskerettslig vern mot, og hvor man da, basert på det menneskerettslige, foretar avveininger, det tror jeg man rett og slett bare må. Så AMD gjør det hele tiden, og amerikansk høyesterett gjør det, og sånn må vi ha. Ja. Et spørsmål. Det blir den siste runde, for vi nærmer oss 6:30. Veldig kort spørsmål der. Nei. Ja, du. Det er et spørsmål til bare det Marius Støder. Ja. Lund-kommisjonen kom jo frem til at ytringer ikke var... At man ikke kunne overvåke ytringer.
etter at AKP en årrekke hadde blitt overvåket. Og en del av ytringene til AKP ML var jo på høyden med Breivik i den forstand at de skulle styrte statsmakten, overta militæret og politiet, de skulle ha en væpnet revolusjon i Norge, de oppfordret til massiv voldsbruk. Allikevel kom Lund-kommisjonen fram til at dette var lovlige ytringer, og de fikk da erstatning fra staten på 100 000 kroner. Og det var en god del som fikk det også. Det eneste Lund-kommisjonen var enig i var at dette med dekknavn var litt uheldig. Men utover det så var altså det vi kan kalle for meget samfunnsødeleggende aktivitet av Lund-kommisjonen sett på som helt ulikeaktverdende, så i hvert fall lovlige ytringer. Og prinsipielt sett, hvordan vil du overføre dette til det du, jeg synes du er veldig vag på hva du egentlig ikke vil ha, men sånn prinsipielt sett mener du at Lund-kommisjonen tok feil? Takk imot. Jeg er enig i at, ytringsfrihet er uegnet, altså begrensning ytringsfrihet er uegnet til å bekjempe la oss si den høyreekstreme scenen sånn som den foreligger i dag, til og med krigserklæringen, og sånn sett så vil jeg være helt enig med Lund-kommisjonen i det da. Ja. Marius, dette er siste runde, vi har ikke tid til flere spørsmål. Nå får dere et halv til et minutt hver for å oppsummere og prøve å si, besvare siste spørsmålene og komme med deres siste oppsummeringer før vi setter absolutt punktum. Morten først. Jeg kan ta utgangspunkt i det som ikke ble svart på med på ytterste høyre fløy og sentrum her borte, så om den borgerlige offentligheten. Altså, de som er for begrensning av liberale verdier er ofte verdikonsensus, de som sitter godt trygt plassert i midten og gjerne vil se mindre av en viss type holdninger. Begrensningen av ytringsfriheten, som man var inne på, er et lite egnet virkemiddel for å bekjempe, som er vår alles plikt, den typen ekstremisme som har den typen konsekvenser som det faktisk har. Vi må trekke ut pluggen i internett, skal vi tilbake til reguleringssamfunnet når det gjelder å bekjempe denne typen her. Og det kan vi rett og slett ikke få til. Det er bare den forestillingen om den store, gode samtalen som den eneste samtalen som finnes som kan forsvare begrensninger av ytringsfriheten på denne måten. Sånn sett så blir det å som Arne Johan Vetlesen skriver i Klassekampen i går, fra hets til hat, fra hets til drap, det samme som å si at hasj fører til heroin. Det er andre årsaker som gjør at man ender opp på plata enn at man røyker hardt på norsk bil. Ok. Marius. Før vi ikke fant det siste poenget, så tror jeg denne stråmannen her, den borgerlige offentlighet, eller Hamas, eller hvem det er, det er et miskonstrukt. Altså, jeg tenker det, som du helt riktig sa, så er det hele veien en avveining mellom ulike typer rettigheter, religionsutøvelse, ytringsfrihet og rasisme. Altså, og den type ting må man også ta i norske domstoler. Og det tenker jeg at det er et samfunnsansvar og et lovmessig ansvar. Og jeg tenker at jeg synes faktisk at selv, for å ta en helt annen sak, karikaturtegningene, det var jo på mange måter hjelpeløst å bringe det framfor det danske rettssystemet, som vel en del muslimske ledere forsøkte. Men jeg synes likevel forsøket var prisverdig, for det var et forsøk på å problematisere i det offentlige rom måten diskriminerende ytringer forsvares av det offentlige, og på mange måter også representerer et sånt offentlig felles mening og en rett til å hakke ned på andre i de nordiske samfunnene, kanskje mer enn del andre samfunn i Europa. Tusen takk til vårt panel. Det har vært en ny...